Ja, da har vi kommet så langt at vi skal starte på repetisjonsdelen. Vi har vært gjennom alle eksemplene. Og vi skal nå som repetisjon gå gjennom eksamen fra 2013. Den inneholder jo tre oppgaver. Og hver oppgave har en sånn typisk ABC, kanskje D-spørsmål. Så det betyr jo at vi da har, kan du si, en time på hver oppgave og et kvarter på hvert delspørsmål. Så vi rekker jo ikke å gå gjennom alt med mindre vi skal gå veldig overfladisk gjennom det. Så det jeg kommer til å gjøre er rett og slett å starte fra begynnelsen og gå litt grundig gjennom det, og så ser vi hvor langt vi kommer, rett og slett. Når det gjelder sånn repetisjon og eksamensoppgaver, så har jo vi faktisk nesten, eller veldig mange av de eksemplene som står, som vi har vært gjennom, det har jo vært tidligere eksamensoppgaver, så slik sett så har vi holdt på med repetisjon og eksamensoppgaver i lang tid, fordi at mange av de eksemplene som står i kompendiumet har tidligere vært eksamensoppgaver. Så slik sett så har vi holdt på med repetisjon og eksamen i ganske lang tid da. Men første oppgave fra eksamen 2013, her har vi oppgaveteksten. Der er det et konsern som har to fabrikker, og de distribuerer sine to varer via tre sentrallager til fem grossister. Og så har jeg oppgitt en tabell over avstandene. Ja, den er kanskje litt mer lettere lesbart her da. Vi har avstandene fra fabrikkene til lagrene, og så fra lagrene til kundene. Det er avstandene i kilometer. I tillegg så har vi fått oppgitt at vare 1 har en størrelse på 1 kubikkmeter, og vare 2 utgjør 2 kubikkmeter. Og så har vi oppgitt tidsforbruket. Vare 1 bruker 1 time i fabrikk 1, og 2 timer i fabrikk 2, mens vare 2, der trenger fabrikk 1 2 timer, mens fabrikk 2 bare bruker 1,5 time. Og så har vi oppgitt maksimal etterspørsel i stykk. Kunde 1 for eksempel skal ha 500 stykk av både vare 1 og vare 2. Og så har vi oppgitt det samme for alle de fem ulike kundene. Og så har vi oppgitt at lager 1, 2 og 3 har kapasitet på henholdsvis 7000, 5000 og 5000 kubikkmeter. Og at transportkostnadene er 30 øre, eller kroner 0,30, per kubikkmeter per kilometer. Og disse dataene her, det gjelder da for kommende kvartal. Så det er utgangspunktet vårt. Og i A-spørsmålet så ønsker nå logistikksjefen å tilfredsstille så mye som mulig av etterspørselen på billigste måte. Og vi skal først tegne en graf over nettverket, og så formulere problemet ved hjelp av LP. Det blir, kan du si, den delen på skoleeksamen. Og det som er merket med PC, det skal da gjøres på hjemmeeksamen, så det kan dere glemme når dere sitter på skoleeksamen. Alt som det står PC på, det bare hopper dere elegant over, for det skal dere da løse hjemme. Men vi kommer til å gå gjennom begge deler nå da. Vel, hvis vi nå kikker på løsningsforslaget her, så skulle vi altså først starte med å tegne en graf over nettverket. Og vi har altså to fabrikker. Det blir da tilbudsnodene våre, som man har tegnet opp her, som fabrikk 1 og fabrikk 2, som da sender varene sine til tre sentrallager. Og det blir da sånne transittnoder, som da sender varene videre til kundene. Jeg tror det er feil på node 8. Ja, nei, jeg har slått sammen node 8 og 9. Jeg har slått sammen 2. Så det er bare en forenkling. Vi har altså tre lagrene. Så nodenummereringen starter med node 1 og 2 for fabrikk 1 og 2. Men så fortsetter nummereringen slik at node 3 blir da lager 1, node 4 blir lager 2 og node 5 blir lager 3. Så fortsetter vi med node 6 som blir kunde 1, node 7 blir kunde 2, og så har vi da kunde 3 som blir node 8, og kunde 4 som blir node 9, og kunde 5 som blir node 10. Så dette her er da slått sammen, node 8 og 9, for å gjøre figuren litt mer oversiktlig, for å spare litt plass. Så det blir første biten. Og vi kan kanskje ha den figuren her
også som bakgrunnsstoff når vi nå skal formulere LP-modellen, så vi har den der i bakhodet. Og det første jeg har gjort her, det da å definere symbolene som vi skal ha. Lille p er antall produsenter, det var jo 1 og 2 her. Lille l er antall lager, vi hadde 3 sentrallager. Lille k er antall kunder, vi hadde 5 kunder. Og så var det en trykkfeil, det står store v i løsningsforlaget tidligere, der rettet opp, det skal være en liten v der. For antall varer, det var 2 varer bare. Så den figuren her er nå en forenkling. Den viser jo egentlig nettverket for bare en av varene. Vi må forestille oss at vi nå har egentlig flere dimensjoner, at vi har at dette her er for vare 1, og så har vi en figur bakom her for vare 2, og så videre. Så dette her er, kan du si, transportgreinene, mens vi har egentlig også greiner for de ulike varene. Store P, det er mengden av produsenter. Det blir da 1 og 2 i dette tilfellet, for P var lik 2. Store L er mengden av lager, og da begynner vi på P pluss 1, altså begynner på 3, 4 og 5 blir det da, for lagrene. Og mengden av kundene, da begynner vi i noe det P pluss L pluss 1, altså 2 pluss 3 pluss 1, det blir 6. Så da begynner vi, kunde 1 er noe det 6, 7, 8, 9 og 10 da. Det blir da den mengden der, 6, 7, 8, 9 og 10. Og så mengden av varer, store V, da begynner vi på en ny indeks. Men til dere skal skrive på eksamen? Ja, dere bør definere dette på eksamen, slik at dere har, bruker symboldefinisjoner. Mm. Og da begynner vi altså på en ny indeks her. Så store V er da mengden av varer, og den var 1 og 2 i vårt tilfelle. Mengden av greiner, da har vi en grein fra hver produsent til hvert lager, men egentlig også for hver vare. Så som sagt, her har vi egentlig en dimensjon til. Vi kan forestille et nytt lag for hver ny vare bak her. Og så greina fra lagrene til kundene. Og igjen da, en dimensjon til bak her for antall ulike varer. Da. Så her har vi altså tilbudsnodene, 2 tilbudsnoder. Så har vi 3 transittnoder. Transittnoder har både greina inn og ut. Og så har vi 5 behovsnoder med greina bare inn da. Så i dette tilfellet her så er det kun retta greina i grafen vår. Vi har bare retta greina. Transportgreinene, det er da dem som er avbildet her. Dem som er tegnet opp. Der er det bare fra produsentene til lager og fra lagrene til kundene. Og vi har ikke skilt for de ulike varene da. Og så hadde vi oppgitt kapasitetene til produsentene, hvor mange timer de hadde tilgjengelig. Og det var store Q da. Lille A med fotskrift HM, det er da tidsforbruk for produsent H av vare M. Store N med fotskrift I, det er kapasiteten hos lageri, altså hvor mange kubikkmeter lagrene kunne lagre. Lille E med fotskrift M, det er da volumet av vare M. Hvert av disse to varene, vare 1 hadde et volum på 1 kubikkmeter, og vare 2 hadde et volum på 2 kubikkmeter. Og så har vi D med fotskrift J og M, det er da behovet hos kunde J av vare M. Da hadde vi tabell over også. C med fotskrift FD, da avstanden fra node F til node T. Det var dessverre avstandstabellen vår. Men store T var da kostnaden per kilometer per kubikkmeter. Det var 0,3 kroner per kilometer per kubikkmeter. Så det jeg har gjort her er rett og slett bare å putte på symbol for alle disse dataene her. Dette her, avstandene våre, tilsvarer da sin FT. Den der. Volumet på varene her, det var da lille e. Tidsforbruket, det var da AHM her, det var dem. Kapasitetene til fabrikkene, det var da
QH her. Og her etterspørselen om kundene, det var da DJM. Og lagerkapasitetene var store NI der. Og den her kostnaden der var den vi kalte for C. Så vi har altså, kan du si, gjort om disse tallene her til symbol da. Definert dem på den måten her. For at vi skal nå formulere modellen vår, kan du si, på en generell form først. Og beslutningsvariablene er da mengdene som sendes langs hver grein. Vi har, for sånne nettverksmodeller, så har vi da typisk at for hver grein så har vi en beslutningsvariabel. Så XFT M blir da mengden fraktet fra node F til node T av vare M. Så det blir beslutningsvariablene våre. En variabel for hver grein. Men i tillegg så trenger vi nå en ekstra variabel her, restordren, for kunde J av vare M, slik at vi trenger en variabel også for restordren for hver kunde, for hver vare. Så vi har fem kunder og to varer, så vi trenger altså fem ganger to sånne restordrevariabler også. Og grunnen til at vi trenger sånne restordrevariabler, det er fordi at når vi har et kostnadsminimeringsproblem, så vil jo minimumskostnaden vår være null ved å ikke levere noe som helst. Så for å unngå det, så må vi ha som restriksjon at vi leverer minst like mye som kundene etterspør. For hvis vi sier at vi skal levere mindre eller lik maksimal etterspørsel, så leverer vi selvsagt ingenting og får null i kostnad. Så på grunn av at vi har et minimeringsproblem, så må vi ha som behovsrestriksjon at vi må levere minst like mye som kundene etterspør. Problemet er jo at vi på forhånd her ikke er i stand til å avgjøre om vi kan dekke etterspørselen eller ei. For vi har ulike tidsforbruk for de ulike varene, og vi vet ikke på forhånd om totalproduksjon av vare 1 er nok til å dekke etterspørselen av vare 1, fordi at det er avhengig av hvor mye tid vi har brukt på vare 2 og så videre. Så vi greier ikke i utgangspunktet her å si at vi har nok kapasitet til å dekke etterspørselen. Og det betyr at vi kan risikere at vi rett og slett ikke har kapasitet til å dekke etterspørselen her. Så hvis vi hadde forsøkt å løse problemet uten restordren her, så kunne vi ende opp med en som svar at det var infeasible, altså umulig å løse problemet. For at vi hadde ikke kapasitet til å dekke etterspørselen. Så derfor så må vi løse et sånt kostnadsminimeringsproblem i to trinn. Først så må vi sjekke hvor mye restordre som trengs. Og da minimerer vi altså summen av restordre. Og da er det restordrene til fem kundene. Først av vare 1, og så fem kundene av vare 2. Og da ser vi at vi har kunde 1 får da indeksen 6, for det er node 6. Kunde 2 har indeks 7 og så videre. Så det blir R61, R71, R81, R91 og R101. Som blir da restordrene for vare 1 til disse fem kundene. Så får vi tilsvarende for vare 2 da. Så den summen der blir da målfunksjonen i trinn 1. Vi skal minimere restordrene. Så kommer restriksjonene. Og her var det en feil i... Nei, ikke den formen her. Her har jeg nå først summert tidsforbruken hos hver produsent. For vi må jo nå sørge for at disse produsentene her, når de produserer, ikke overstiger kapasitetene sine. Og så hadde vi at for eksempel fabrikk 1 har en kapasitet på 5000 timer. Så det jeg har gjort her, det å si da at det tidsforbruket, det er da antall timer, som for eksempel som fabrikk 1 bruker av vare 1, gange med
mengden som fabrikk 1 leverer av vare 1, og det leverer en enten til lager 1, 2 eller 3. Så da har jeg summert mengden som leveres til lager 1, 2 og 3 av vare 1 fra fabrikk 1, og så ganger den med antall timer. Så gjør vi det samme for vare 2. Og summere da også for vare 2, og dermed så får vi totalt tidsforbruket for fabrikk 1. Så gjør vi det samme for fabrikk 2. Det er sikkert lettere å se når jeg putter på de tallene vi har. Så hvis dere følger med den innerste summeringen her, først så starter vi altså med vare 1 for fabrikk 1. Og fabrikk 1 blir da X1, det den leverer til lager 1 og node 3 av vare 1. Så dette er da det fabrikk 1 leverer av vare 1 til henholdsvis lager 1, 2 og 3. Og da har vi summert når T varierer fra 3, 4 og 5, da, den indeksen der. Da har vi summert den, og så ganger vi med tidsforbruket, som var 1 time for vare 1. Og så lar vi den her øke fra vare 1 til vare 2. Da går den indeksen her fra 1 til 2. Og det betyr altså at M-en her nå ikke er 1, men 2. Da summerer vi for vare 2, akkurat det samme som fabrikk 1 leverer til lager 1, 2 og 3, men av vare 2. Og det blir da totalproduksjon av vare 2, ganger med 2 timer per stykk, den der. Og når vi da summerer begge varene, så får vi altså totaltidsforbruket i fabrikk 1. Og det må være mindre lik 5000 timer. Og så gjør vi det samme for fabrikk 2. Vi summerer først det fabrikk 2 leverer av vare 1, ganger med tidsforbruket av vare 1 i fabrikk 2. Så summerer vi det fabrikk 2 leverer av vare 2, ganger med tidsforbruket der. Og summen blir da totaltida som har gått med i fabrikk 2. Og det må være mindre lik 8000 timer som var kapasitet til fabrikk 2. Så på den måten har vi da fått sørget for at vi nå ikke bruker mer enn den kapasiteten vi har i de to fabrikkene. Dette blir kanskje enda lettere å se i regnearket når vi kommer dit etterpå. Så kommer vi til lagrene våre. Det neste her er en restriksjon som sørger for at lagerkapasiteten ikke overskrides. Og nå starter vi med antakelsen om at lagrene er tomme. Vi kan begynne å fylle på. Og at vi da ikke sender noen varer ut fra lagret før alt er mottatt. Så dette er jo da, kan du si, gunstigst mulig i den forstand at lagret er tomt når vi begynner, men verst mulig i den forstand at vi sender ingenting ut før alt er kommet inn. Og det som er gjort her, i den formen her, så har jeg nå først summert det som kommer fra alle produsentene av en gitt vare M til et gitt lager I. Og så multipliserer med volumet av den varen. Slik at for eksempel for lager 1, så tar vi da det som kommer fra fabrikk 1 og fabrikk 2. Indeksen 3 er da lager 1. Og så først da vare 1 ganger med volumet på 1 kubikkmeter for vare 1. Og så gjør vi det samme for vare 2. Det som kommer fra fabrikk 1 og fabrikk 2, fortsatt det samme lager 1 da, eller node 3, men nå av vare 2. Så dette blir da mengden av vare 2 ganger med volumet av vare 2. Og så her har vi det samme for vare 1. Og totalt sett blir det da totalvolumet av begge varene som er kommet inn til lager 1. Og det må være mindre enn kapasiteten på 7000 for lager 1 da. Legg merke til at i disse formlene her, så spiller det egentlig ingen rolle om vi multipliserer hvert ledd med disse tallene her, eller om vi først summerer og så multipliserer etterpå. For når vi summerer eller multipliserer, så er jo faktorenes orden likegyldig. Så vi kunne ha godt ha multiplisert ut hvert ledd her med disse faktorene her. Så hvordan dere gjør det, velger å gjøre det, det er jo på en måte litt valgfritt her.
For rekkefølgen i en sånn sum eller en multiplikasjon, det jo valgfritt. Det bare noe trekker fra eller deler at det ikke valgfritt. Så gjør vi akkurat det samme for lager 2. Det som lager 2 får, det lager 2 jo node 4, enten fra fabrikk 1 eller 2. Først av vare 1, så dette blir da totalmengden av vare 1 som kommer inn på lager 2. Så ganger vi med volym av vare 1, så gjør vi det samme for vare 2. Alt som kommer inn fra, fra produsent 1 og 2 til lager 2, eller node 4 da, av vare 2. Så ganger vi med 2 kubikkmeter der for å få totalvolumet for vare 2. Og i sum så blir det da volumet av alle varene som kommer inn på lager 2. Og det må være mindre enn lik kapasiteten på 5000 kubikkmeter. Og det samme for lager 3 da. Der var også kapasiteten 5000 kubikkmeter. Så da har vi tatt hensyn til disse kapasitetene der. Så kommer en restriksjon som er litt lett å overse utifra oppsettet her. Nemlig materialbalansene på lagret. For på lagret så må vi nå sørge for at det som kommer inn er minst like mye som det som går ut. Så her er det da på samme måte som, ja, vi prøver å ta den litt lenger ned så vi ser sammenhengen kanskje. Hvis du ikke ser den summen her, så er det da det den samme summen som står her, altså alt som kommer inn av en vare til et lager. Og det må være minst like mye som det som går ut av samme lager, av samme vare. Så den første summen her blir akkurat det samme som den som står der, altså lederen inn her da, det som er da sum inn. Og det må være minst like mye som det som går ut. Og fra lager 1, eller node 3, går det da til kunde 1, 2, 3, 4 og 5, som er henholdsvis node 6, 7, 8, 9 og 10. Og det må vi gjøre for hver vare. Så først så tar vi vare 1 for lager 1, 2 og 3. Og så har vi tatt for vare 2 av lager 1, 2 og 3. Vi kunne selvsagt tatt lager 1, vare 1, og så lager 1, vare 2. Det spiller jo ingen rolle. Poenget er at vi må ha for alle lagrene, for alle varene. Sum inn var det minst like mye som sum ut. Og sum ut var altså det som går til kunder. Så her igjen kan det være nyttig å ha den figuren her i bakhodet. Da. Her ser vi X1, 3 og X2, 3 av vare 1 som kommer inn. Og så x, 3, 6, 7, 8, 9 og 10 av vare 1, og så videre. Så når dere har den figuren her, så er det rimelig greit å få med disse variablene der. Så da har vi fått lista opp materialbalansene. Og disse her er da typiske krav som inngår i nær sagt enhver transittnode. Har dere noder som er greinet inn og ut, så er sånne materialbalanser nær sagt en nødvendighet for alle sånne transittnoder. Og så kommer da behovsrestriksjonene. Det som kommer inn til et lager, eller til en kunde, det er jo da alt som kommer fra alle lagrene til en kunde J av en gitt vare M. Og det må jo da dekke behovet som den kunden J har av vare M. Men det er ikke sikkert at vi har nok kapasitet til det der, og derfor har vi puttet på restordrene. Så dette her, første leddet her, er da sum som kommer fra alle lagrene til kunde J av vare M, det er da alt han mottar, for eksempel av vare 1, pluss restordren som kunden har av vare 1, det må da i sum være minst like mye som det behovet kunden har. Så det er da det som står i restriksjon 5 her.
Dette blir sumleveranser av en vare til en gitt kunde fra alle lager, pluss restordren, og det må da dekke behovet. Så nå summerer vi da for eksempel til kunde 1, det som kommer fra node 3, 4 og 5. 3, 4 og 5, og første gang kunde 1 som altså er node 6. Og så først så ser vi på vare 1, og så plusser vi på restordren. Og det må dekke behovet på 500 som kunde 1 hadde av vare 1. Så ser vi på kunde 2, 3, 4 og 5, fortsatt av vare 1, akkurat det samme. Det eneste forskjellen er altså at vi har endret indeksen fra node 6 til henholdsvis node 7, 8, 9 og 10 i disse restriksjonene der. Det er midterste indeksen da, tilpasset kundenummeret. Og første halvdelen er altså vare 1, og andre halvdelen av restriksjonene her er for vare 2, og da har vi eneste byttet ut siste indeksen med fra vare 1 til vare 2. Så det er i prinsippet eneste forskjellen her da. Men legg merke til at vi nå har brukt restriksjonene større eller like her. Vi skal levere minst like mye som etterspørselen. Fordi at vi har et minimeringsproblem i utgangspunktet. Og hvis vi da minimerer og hadde hatt mindre eller like restriksjoner her, så hadde vi selvsagt gjort ingenting. Det hadde vært det billigste. Så på grunn av at det er et kostnadsminimeringsproblem, så er vi nødt til å ha større eventuelt likhetsrestriksjoner der da, for å unngå null løsninger. Så det blir da, kan du si, første delen av problemet vårt. Vi minimerer antall restordre som blir levert til kundene her, og på den måten så vil vi da indirekte maksimere leveransene. Levere så mye som mulig. Og det kan jo tenkes at sum restordre blir null, altså at vi har rikelig med kapasitet. Så hvis sum restordre blir null, så hadde jo trinn 1 vært overflødig. Men det vet vi altså ikke på forhånd i dette tilfellet her. Så vi får nå anta at vi har fått en eller annen positiv verdi for R i målfunksjonen vår. La oss si at det er 500 eller noe sånt varer vi ikke greier å levere. Da må vi gå videre til trinn 2. Og i trinn 2 så skal vi nå minimere kostnadene. Og det er i den funksjonen her at jeg hadde gjort en feil. For det første så hadde jeg skrevet A her i stedet for C for kostnaden. Og der står det faktisk en A fortsatt, som jeg har glemt å korrigere opp. Det skal være en C der. Og så hadde jeg glemt av den 1 her. Den var utelatt. Den står i dataen mine, men den var altså utelatt transformet. Så den her er nå korrigert opp. Hvis vi kludrer litt med forblandelsen på eksamen, blir det hengt da? Nei, altså hvis dere har vist det at dere har gjort det riktig her for eksempel, ja, så er ikke det så avgjørende. For jeg hadde jo skrevet en A som faktisk du ser hengen der. Sier du rota, så må vi få lov. Ja, det for å si sånn, i dette tilfellet så var det en cut and paste feil jeg hadde kopiert fra en annen oppgave der jeg hadde brukt symbolet A. Så, og så hadde jeg glemt å korrigere opp da. Så jeg hadde bare rett og slett bare kopiert formelen, og så hadde jeg glemt at jeg hadde brukt et annet symbol den gangen, pluss at jeg hadde glemt av at nå skulle vi ha med den volumen som en del av kostnaden. Men jeg hadde heldigvis gjort det riktig i med tallene her. Da fikk du full uttaling da. Ja, bortimot full uttaling i hvert fall. Så, men poenget er altså at kostnadene er jo knyttet til mengden som sendes langs X som grein. Så X blir jo mengden, og C-en her er lengden på greina, så blir avstanden. Men så har jeg også multiplisert med volumet her, for at kostnadene er også avhengig av volumet på varen. Og så er det prisen da, som er den samme per kubikkmeter per kilo.
kilometer. Så den har jeg da tatt med til slut. Men igjen, vi kunne da tatt den her inn i summetegnet i stedet for utenfor. Og hvis dere ser her, så har jeg ikke ganget hvert ledd med volumet, men jeg har holdt volumet for bare en utenfor, og så har jeg først summert mengden av bare en først, altså alle indeksene med bare en først, og ganger med volumet av bare en, og så har jeg tatt alle mengdene og avstandene for bare to, og så ganger med volumet av bare to. Og så har jeg tatt den summen her, som er da mengde ganger kilometer ganger volum, og så har jeg ganget med prisen helt til slutt her. Så det er da totalkostnaden vår. Vi har alle disse greinene her som er listet opp. Først for vare 1, og så volumet for vare 1, og så har vi samme greinene igjen, men nå for vare 2, og så ganger vi volumet for vare 2. Og så til slutt summert alt sammen og ganger med kostnaden per kilometer per kubikkmeter. Så det blir da den, ja? Ja. Det skulle være jo A. Nei, det skal være C. For A, den brukte, symbolet A brukte vi om tidsbruket. Ja, men hvis du ser på riktig, jeg har brukt A om avstand tidligere, men hvis du ser definisjonene her, så har jeg brukt A om tidsbruket, mens C for avstandene. Ja, så. Så derfor er det at det skal stå en C der og ikke en A. Men da jeg kopierte formen, så hadde jeg kopiert det fra et eksempel der jeg hadde brukt A om avstandene. Så derfor har det blitt feil da. Ja, men så der skal det altså stå en C der også. Så de restriksjonene som gjelder, som vi hadde i sted, gjelder jo fortsatt, altså at vi ikke bruker mer tid i hos hver fabrikk enn det vi hadde kapasitet til, at vi ikke sender mer volummessig inn på lagrene enn det er plass til, at vi ikke sender mer ut for hver vare enn det som er kommet inn for hver vare for, på de ulike lagrene, altså materialbalansene, og at det kundene mottar pluss restordrene dekker etterspørselen. Men nå putter vi på en ny restriksjon som sier det at summen av restordrene, som dette her var jo den målfunksjonen i trinn 1, den skal nå være mindre eller lik minimumsverdien på R som vi fant i trinn 1 da. Så det blir en ny restriksjon. Det var de samme restriksjonene som i trinn 1 pluss en ny restriksjon som sier at det som var opprinnelig målfunksjonen vår nå, er gjort om til en restriksjon som sier at den summen her skal være mindre lik R-stjerne fra trinn 1. Og det blir nok lettere i regnearket vårt. Så da skal vi ta og åpne regnearket og se hva vi har der. Her har jeg en tabell over greinene i nettverket vårt. Alle greinene her er listet opp fra 1 til 3, 1 til 4 og 1 til 5, 2 til 3, 4 og 5. Det blir disse greinene her. Og så fra 3 til 6, 7, 8, 9 og 10, og fra 4 til 6, 7, 8, 9 og 10, og fra 5 til 6, 7, 8, 9 og 10. Det blir disse greinene ut her. Så det er da alle greinene i nettverket vårt, men så må vi ha da for henholdsvis vare 1 og vare 2, slik at her kommer da den nye indeksen for M, for å si det sånn, vare 1, her er X, FT når M er lik 1, og her er X, FT når M er lik 2. Så jeg putter på da en kolonne for hver vare langs den ruta der.
Her avstanden langs disse greinene, den CFT. Så har jeg gjort en omregning, for å si det sånn, for å beregne kostnaden for hver vare. Så det jeg har gjort, det å ta avstanden, gange med volumet for vare 1, og så gange med prisen som var 30 øre. Slik at dette blir 120 gange volumet på 1 kubikkmeter, gange med 0,3, det blir en kostnad på 36 for vare 1. Og så er volumet for vare 2 dobbelt så stort, slik at kostnaden for vare 2 blir den dobbelte, selvsagt. Så jeg sa at kostnaden her er rett og slett hvis vi ser på kostnadsstruksjonen vår. Rett og slett den kostnaden ganger med volumet ganger med avstanden der. Det er da det som står i de to kolonnene her. Først for vare 1 og så for vare 2. Og da er det enkelt å beregne totalkostnaden, som jo er da lik kostnaden for hver enkelt vare, ganger med mengden her. Så den sumproduktet her blir da egentlig avstand ganger med volum ganger med den kostnaden her, altså CFT ganger med volumet som var EM ganger med C. Og så ganger vi med XFTM her. Men dere bør tenke igjennom og innse at dette her er det jo mange måter å beregne på. Det vi kunne ha gjort var for eksempel å summere mengden av henholdsvis vare 1 og 2. Her har vi sum av vare 1 og 2 som er sendt. Ja, forresten, dette blir litt feil, for at vi har jo noen tegn. Summerer vi dobbelt opp. Vi summerer fra lagrene og videresendinga, så den summen her kan vi ikke bruke direkte. Vi må summere enten fra men vi har dem, vi kan summere dem her, for eksempel vare 1 og 2. Nei, vi trenger avstandene her også. Ja, hvis vi summerer her nå, da tar disse summene som jeg nevnte her. Og så multipliserer vi disse der med volumet. Og så multipliserer vi det. Skulle selvsagt være i gang med disse her. Og så multipliserer vi dette der med den kostnaden der. Å ja, søren, jeg glemte jo. Her er en viktig forglemmelse her. Vi må ha sumprodukt, selvsagt. Det jeg skal prøve å beregne nå, det er avstandene og disse mengdene her. Sånn skal det være. Ja, den her, ja, den skal være der, sånn. Da ser dere at vi får samme kostnad her. Og det jeg har gjort her er jo da først å ta vare 1 ganger med avstandene der, så har jeg tatt vare 2 og ganger med avstandene der, og så har jeg tatt vare 1 ganger med avstand og så ganger med volumet, så vare 2 og avstanden ganger med volumet, slik at her er det i kilometer og her er det i kubikkmeter per kilometer, så har jeg multiplisert, og så har jeg da tatt disse her og summert med dem. Vi får selvsagt akkurat det samme, og da trenger vi ikke gå omveien om disse kostnader 1 og 2 her.
hadde vi ikke trengt å beregne disse to her. Da hadde vi bare tatt utgangspunkt i avstandene og fått beregnet dem for henholdsvis var 1 og 2, total avstand for var 1, total avstand for var 2, og så ganger med antall kubikk var 1 og 2 per avstand, og så summert det og ganger med 0,3. Så dere ser at rekkefølgen i multiplikasjonene og summeringene her er ganske fritt å velge for dere, og vi hadde ikke vært nødvendig å gå den veien der. Så det er mange måter å beregne den målfunksjonen på. Så det er viktig at dere er klar over den fleksibiliteten der, og at dere kan formulere regnearket på flere ulike måter da. Men som sagt, dette her var da en formulering der vi nå har først beregnet målfunksjonen. Sånn. Så der har vi pekselen. Her har vi altså beregnet totalkostnaden vår. Men i trinn 1 så er den irrelevant. Vi bruker jo ikke den i trinn 1. Ikke sett på kostnaden i hele tatt. Det eneste vi har gjort på i trinn 1, det er at vi har sett på kapasitetene til fabrikk 1 og 2. Og her er dere forhåpentligvis nå litt familiær med en summifunksjon. Her summerer vi nå for fabrikk 1, altså med node 1. Hver gang det er fra fabrikk 1, så summeres det nå for vare 1. Så summeres det hvor mye fabrikk 1 leverer av vare 1. Og så har jeg bare kopiert den til vare 2, og så flyttet den til vare 2 i stedet for. Og så har jeg gjort det samme for fabrikk 2. Da sjekker vi når det er tallet 2 fra noden. Så på den måten så beregner vi hvor mye som blir levert fra de ulike fabrikkene av henholdsvis var 1 og 2. Og så er det da ganget opp med tidsforbruket som fabrikk 1 har av var 1 og av var 2, og beregner totaltida. Og det samme her for fabrikk 2. Mengde av var 1 ganger med tid for var 1 pluss mengde av var 2 ganger med tid for var 2. Og beregner totaltida. Og det var jo de restriksjonene vi hadde når det gjaldt fabrikken vår. Det var disse restriksjonene her, altså restriksjon nummer 2. Så har vi for lagrene sin del. Først beregnet hvor mye som kommer inn av vare 1 og 2. Og det er igjen brukt en tilsvarende summifunksjon. Først summerer vi nå. Hvis det er til node 3, hver gang det er til node 3 her, disse to tilfellene der, så summeres det hvor mye som kommer inn av vare 1. Så gjør vi det samme for vare 2. Så gjentar vi det for lager 2 og 3 da. Så vi beregner altså hvor mye som kommer inn på de ulike lagrene av de ulike varene. Og så er det gjort tilsvarende for hvor mye som går ut. Da flytter vi rett og slett bare til fra kolonna her. Hvis det er fra node 3, det blir det særlige tilfellene der da, så summeres det hvor mye som går ut. Først av vare 1, og så av vare 2. Og da hadde vi i materialbalansene våre som krav at sum inn av vare 1 og 2 skal være minst like mye som det som går sum ut av vare 1 og 2. Det var materialbalansene våre. Og så har vi da volumet, som er rett og slett mengde inn av vare 1 ganger volumet for vare 1, pluss mengde inn av vare 2 ganger volumet for vare 2. Og på den måten får vi beregnet totalvolumet av alt som er kommet inn. Og det volumet var det mindre i kapasitetene våre. Så kommer de nye beslutningsvariablene for restordrene. Vi har altså en restordre for hver kunde,
for hver vare, eller så vare 1 og vare 2. Og så er det summert hvor mye som blir levert til en kunde. Og nå er det igjen da, summif, hvis det kommer inn til node 6 som er kunde 1, det blir disse, fra disse tre lagrene her, mengden som kommer inn, pluss rest og eventuelle restordre. Så det som står her er altså nå ikke bare det som fysisk blir levert, men det er også pluss eventuelle restordre. Så her er det egentlig inn pluss rest. Han var hensyns var 1 og 2. Og det må da dekke behovet her. Så alt som kommer inn må være minst like mye som det som går ut. Målfunksjonen er å minimere summen av alle restordre. Så det var målfunksjonen. Så dette blir da svaret på trinn 1. Vi er nødt til å ha minst 666,67 enheter i rest her. Det betyr altså at vi er ikke i stand til å dekke all etterspørsel. Men da tror jeg vi tar, eller forresten, vi fullfører oppgave 1 nå, eller del A nå, og så tar vi kvarter pause etterpå. Så dette var trinn 1. Og det jeg har gjort i trinn 2, det er da å flytte målfunksjonen til kostnaden vår. For solver har ikke sett på disse kostnadene her foreløpig. De har ikke vært en del av modellen vår. Så hvis vi kikker på solvermodellen her, så ser du altså at målfunksjonen er den cella der, mens kostnaden inngår ikke i solvermodellen vår. Så det jeg skal gjøre nå, det er rett og slett å flytte målfunksjonen til den cella der, minimere kostnaden. Så putter vi på en ny restriksjon som sier det at den cella her skal være mindre eller lik en verdi på 666,67, og den har jeg da kopiert inn i cella under. Så i neste regneark her har jeg nå kopiert. Det blir veldig lite det her, men ja, vi får minimere litt til da. Så her har jeg altså kopiert inn det tallet vi hadde fra målfunksjonen i trinn 1. Og så har jeg puttet på en ny restriksjon her om at M23 skal være mindre eller like M24 da. Det blir en ny restriksjon. Og da får vi en kostnad her som er atskillig lavere. Ser vi nå en 154.000 eller 1.546.000, mens han var altså 1.844.000. Så vi har spart oss nesten 300.000 her ved å minimere kostnaden da. Så det var altså en billigere måte å gjøre restordrene på. Så det som har skjedd, det er at nå er det kunde 4 som får en restordre på 500 stykk og av vare 1, og kunde 2 får en restordre på 166,7 av vare 2, mens det i utgangspunktet var kunde 3 som hadde en restordre på 500 av vare 1, og kunde 1 som hadde en restordre på 166. Så vi har altså fått en andre kunder som da kan du si må bære byrden, men vi har spart nesten 300 000 på det. Så det blir da trinn 2 her, som må da nesten en kopi av trinn 1. Regnearket er veldig likt. Men regnearkene er altså noe dere skal gjøre hjemme. Så det dropper dere på skoleeksamen. Da tar vi pausa.